Veldig, veldig bra. Det liker jeg. Ok, ja, jeg heter Alexander. Hva heter dere? Ok, hvis jeg sier 1, 2, 3, så sier jeg alle neste gang. 1, 2, ha! Ja, bra. Da har vi hilst. Ja, jeg så utrolig heldig. Jeg har jo vært på dette kurset her før, men aldri med et så eksperimentelt prosjekt som det jeg har nå. Rett og slett å utvide horisonten, flere sjangre. Klassisk musikk det jeg født med, og det kjempedeilig å jobbe med disse flotte talentene som kommer til å overgå meg veldig fort snart, tror jeg. Og at vi har så masse flotte instruktører på dette borgerkurset, det helt fantastisk. Og tusen, tusen takk for at jeg fikk komme. Jeg kan med en gang da si at det i støtte fra... Vil dere se han her? Det da en gutt uten armer som stuper i havet. Der er navnet Fjord, Cadenza. Ja. Yes. Så, tusen takk til Fjord, Cadenza. Dette er da et helt nytt prosjekt, og jeg så glad for at jeg fikk sånne flotte ungdommer å jobbe med. Dere hørte en sang som het Resan til deg. Den var på svensk. Det var fordi min seneste plateprosjekt, det da et svensk prosjekt, fordi jeg fikk gleden og æren av å hilse på Mats Paulsson, en skikkelig viselegende fra Sverige, så han har skrevet tekster, og jeg har skrevet melodier. Vi tar like godt en sang til av han og meg. Her kommer Første kyss. Her. Det helt fra 20 år. Og så har vi de gutta bak som har sluttet nå. Og har gitt opp å spille fyllin, og har begynt å spille bass og sånt i stedet for. Nei, ja, det er faktisk mitt faste band. Vi en gjeng på 5 som synes det koselig å spille musikk på rock. Jeg heter Alexander. Det her da Torfinn. Ja. På flommer har vi Trygve. Vi har Norwegian på gitar, og ikke minst, Rybak Din Første Kyss. Man skal spille tekst, ja, ok. Ut i ditt hjerte, der finnes det drøm, og jeg har en mikrofon.